Soleis. Nå vil jeg ligge flott. Hva sa du å sige ned i? Det kan vi prøve på. Den der selvredningen. Da vet du det, da må du prøve en gang til. Bare lene seg litt oppå. Litt bein oppå der. Ta andre hånda da. Vi driver innover Son og videre mot Moss. Bjørn, kan du fortelle når du fanger blåskjell? Hva du gjorde? Jo, nei, da gikk vi ut i vannet og fylte opp badebuksa under vann da, med blåskjell. Og det skulle gå opp, og når, en gang vi kom over vann i buksa, så lukket alle skjellene.
Takk skal du ha. Vått brunost. Vått brunost med salta. Jeg kan for lite om det her. Nå har du vært på omvisning på Hvitsten. En jævla jobb dette her. God grillmiddag av sjefskokkene som du ser i bildet her nå, Tom Willy og Thomas. Nå har det vært kaffe avec med sjokolade og valnøtt og litt kaffe pluss det vanlige som vi har på bordet. Thank you.